Balletskitchen. Vi har fått spørsmål om rutiner på trening og mat mens vi på reise. Og det skal vi selvfølgelig dele. Ja, vi trener omtrent hver dag. Men jeg har ikke inkludert det i en eneste vlogg. Så sett i gang med frokost. Ja, dagens frokost berry... Hvordan sier man det? Jeg ikke så god. Berry crush. Takk. Chaco. Ja, det kokosmelk. Elementer i den her kjære frokosten litt lat. Det en veldig enkel frokost, sånn at når man kommer helt svimeslått opp fra senga, så det liksom ikke et problem. Can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Thank you.
Welcome to Hell's Kitchen. I'm going to show you how to make post-workout meals to get, like, you know, all the gains you need to be healthy, strong woman, get the best out of your workouts. We have got eggs, kiwis, coconut. Ska vi ta det på norsk kanske? Eller? Ja, steker på nu. Steker i kokosnøttolje. Salt. Det kan egentlig bare vente der. Det her kan ikke være så vanskelig. Oi, den var ikke så verst. Kanskje jeg leste avisen. Det gjorde jeg altså ikke. Chicken, shrimp, cashew nut. Okay. This one, yeah. Yeah, I'll take that one. Thank you. Thank you. Thank you so much.